Hei, i denne videoen skal vi bytte bremser på denne Toyota Yaris fra 2015. Den skal ifølge Bilextra være i noe fransk utgave av bremsesystem. Så da skal vi se hvordan det går å få byttet klosser og skiver på denne bilen. Sånn, da har vi tatt av hjulet, og det første jeg gjør, det er å ha på litt VD40 rundt her, så det blir lettere å få av skiva, forhåpentligvis, etterpå. Her sitter det to propper. Inni her så er det Umbraco, størrelse 7. Sånn ser glidebolten ut, den ene. Og her er den andre. De må da rengjøres. Dra den litt imot meg for å dra inn sylinderen litt. Av med fjæra. Ta litt til. Sånn. Da er den av. Indre klossen sitter med en slags fjærløsning bak der. Kan man se hvordan det ser ut. Det er ikke nedslitt klosser på den, men det har nok vært gjort noe rengjøring her på en stund. Så man legger kaliperen på en sånn måte at slangen ikke kommer inn og klemmer eller henger eller noen ting. Vær snill med den. Sånn ser den ut på utsida. Så for å få den her, slags klo eller hva den nå heter, så må vi av med de to boltene her. De boltene her kan være greit å rengjøre litt, så man får godt feste. Viktig å få den ordentlig innpå, så ikke vi ødelegger bolten. Den kan være tektil og litt forskjellig på den. Så det er vanskelig å filme det der, men her oppe, så går jeg i konflikt med den, så jeg får ikke på den her. Det har jeg prøvd på andre siden. Fikk plass til den her, med forlengerarm. Da er de to boltene tatt ut.
Da får vi av den kloa her. Da skal vi ha av bremseskiva, men den sitter bomfast. Da er det flere alternativ. Det er mulig å skru en skru inn her på begge sider og presse den ut. Det er en mulighet. Kan hende jeg hadde klart å finne en skru som passer, men vi kan også bruke et pressverktøy. Sånn, da har vi fått den fast. Jeg synes når jeg først har dette verktøyet, så bruker jeg det verktøyet til å ta den av. Sånn, den er rusten og fæl. Men den setter seg ganske godt fast i den kanten der, så det er greit å ha enten skru eller presseverktøy for å få dette på en grei måte. Men da ser man jo her at det har hatt dårlig bremseeffekt på slutten. Kan ta andre siden også. Ser bedre ut på den siden. Kan vi nå prøve å gjøre det enklere for neste gang ved å ta av litt løs rust. Før vi setter på den nye skiva, så må vi vaske av fettet som den er satt inn med. Og til det så bruker jeg blårens. Det er også kalt bremsrensløsninger som man kan bruke på dette. Det får du på spraybokser. Jeg har puttet min blårens på den flaska her fra Biltema. Så den er kloa. Der lønner det seg å få rengjort de glideflatene som bremseklossen skal ligge i. Så smører jeg glideflatene med den her, aluminiumspaste. Viktig at man bruker i hvert fall noe som tåler varme. Og der er det mange forskjellige meninger om hva man skal bruke her. Men jeg fikk anbefalt den her, og jeg synes det har funket bra mellom intervallene jeg har gjort på min bil. Og jeg synes det er enklere å ha på dette før jeg setter den tilbake på bilen. Vi må ta stempelet tilbake for å få plass til nye klosser. Her kan man bruke skru, tvinge, flere muligheter. Men nå har jeg ordnet med ordentlige verktøy. Så jeg har et verktøysett som tilpasser med forskjellige størrelser og forskjellige. Kan jeg putte ned i der. Sånn.
Da stempelet godt skrudd tilbake, og vi kan sette inn bremseklosser. Vi starter med den som skal bak. Den skal inn i der. Men først så smører jeg også ørene til klossen godt med aluminiumfett. Så gjør vi tilsvarende for den ytre klossen. Så går det an å smøre yttersiden her. Det litt omdiskutert om det noe hensikt, men noen sier at det lønner seg i forhold til knirking. Det skader i hvert fall ikke å holde på. Inn her er jo de glideboltene som skal tilbake. Det er også greit å sørge for at der er fett i. Da kan jeg smøre med gris. Viktig å kjøpe gris som tåler høy temperatur. Sånn, da har vi hatt litt fett i begge de, så det er klart til etterpå. Viktig å passe på at slangen ikke har fått seg en krull. Se godt etter at den ser fornuftig ut. Så er disse her nå ferdig rengjort og klart å sette tilbake. Så setter vi på de proppene igjen. Sånn, da er vi ferdig bak der. Da står det igjen å ha på fjæra på fremsiden. Jeg har fått med nye fjærer fra ProMeister. Merket med 109 11 21. Det står at det passer kun på Ford Fiesta og Ford Ka All Models fra 96. Når jeg har prøvd på den andre siden nå. Jeg har jo allerede byttet på den ene siden. Og da erfarte jeg at forskjellen mellom de her er ganske store. Så jeg kommer til at disse fjærene som er nye, de passer ikke. Jeg får gjort sånn, satt den inn der, og spent den tilbake der. Men å få den opp i det hølet nå, det er ikke lett. Kan vise andre veien, kanskje det er bedre på film. Ser kanskje bedre nå, at avstanden her er alt for stor. Sett inn den gamle. Så går det ganske greit. Så jeg kommer til at de fjærene som jeg har fått her, de passer ikke til denne bilen. Så nå har vi skiftet alt sammen, og det er klart til å ha på igjen hjulet. Så setter vi den til med 126 Nm. Her har jeg det komplette settet som jeg har kjøpt. Bremsestempelverktøy kaller jeg det på Biltema. Artikkelnummeret er 191548, for de som vil se nærmere på det. Så nå har jeg i hvert fall et sett som kan dra tilbake de fleste stempler, tenker jeg. Da tenker vi at denne jobben er utført. Det var ikke nødvendig på denne bilen å bytte bak. Så da gjenstår det å prøve EU-kontroll,
Da skal i hvert fall ikke det bli problem med bremsene foran. Så da med det, så tror vi sier takk for at du så på. Ha det bra.